amigos. Bak meg står min 30 år gamle hobbyveteran-bobil. Den ble jo, som mange har fått med seg, pustet opp en god del av Sigurd nå i vår. Og der er jo bilder av litt av prosessen. Men jeg mangler jo begynnelsen. Jeg mangler til og med også førbilder. Men i går så fikk jeg en masse bilder tilsendt via sånn iMessage. Det er Brit som har tatt de. Så nå skal vi se litt ifra byggeprosessen. Det er jo da før det som ligger på nettet som heter del 1 av opppussingen. Så hvis du ikke har sett det, så er det relativt enkelt å finne på nettet. Det er 5 deler til, så få med det. Jeg må bare takke Brit for disse bildene, og Sigurd for å ha sendt de videre til meg. Tusen takk begge to. Ja, Norge til Spania minutt for minutt, det er jo et prosjekt som vil ta forferdelig lange tid å bli ferdig med. Men det er jo 3-4 deler nå du kan se. Hvis du går inn på YouTube på kanalen som heter Hobby600 Camper Bobil, og klikker på playlister der, så får du opp de klippene som er klar nå. Ganske kjekk å se, synes jeg da. Jeg vet mange liker det, og mange synes det er helt på trynet også. Ha en god dag.